Naturen er jo viktig for meg. På den ene siden er det der jeg reiser for å finne roen. Men på den andre siden så er det også stedet jeg drar på jobb for å være helt på. Vi kan ikke sette oss på sykkelen og sykle barnehagen sikkert du har spist maten din. Sant? Ja. Vi prøver å komme mest mulig ut i hverdagen. Det jo ganske fett. Det et paradoks at jeg som toppidrettsutøver er allergisk mot treningssenter. Det gir meg en helt annen energipåfyll. Også selv om jeg er ute og blir sliten, så får jeg samtidig mye ekstra energi tilbake. Bare det å kjenne på å være nært naturen. Jeg prøver å overføre de samme verdiene som jeg har og ta med dem ut i naturen mest mulig. Sånn! Det gir liksom en helt annen mestringsfølelse for dem. Og så er det mer glede for meg. Dette er uten deg! Du klarte å komme opp uten meg! Ja! Vet du hva som det aller beste? Det å ta seg en rolig kveldstur etter en aktiv dag. Og jeg fortsatt føler at jeg har energi igjen.